dag skal vi snakke om Jesu godhet. Hvordan den bare helt vanvittig forbildelig for oss. Men også hvordan de aller første kristne viste godhet og ble kjent I hele verden for det. Hvis det det første video du ser, så vil jeg anbefale å ta en titt på den første videoen I den rekka her, der Hanne Therese snakker om hvordan Gud god, og hvordan all godhet begynner med Gud. Og så det en gang sånn at hvis du ikke har noen ting, så har du ingenting å gi videre. Og derfor det utrolig viktig at vi begynner med det som viktigst, nemlig det Gud ønsker å gi oss, sin godhet. Jeg forteller dere en historie. Jeg hørte han ganske nylig, og jeg synes han var gripende. Så du vurderer selv. Som mange gripende og såre historier egentlig, så begynner den her på et sykehus. Det var et søskenpar som var på sykehuset der, sammen med foreldrene sine. Jenta hadde fått en alvorlig sykdom. Det var en sykdom som var så alvorlig at hun kom til å miste livet, hvis hun ikke fikk den behandlingen som hun trengte. Så legene pratet med familien, og de ble alle gjort klar over hva som måtte til. Og det var at broren henne, en 5 år gammel gutt, som hadde hatt samme sykdom, men som egentlig på ganske mirakuløst vis hadde overlevd den, måtte gjennomgå en blodoverføring til jenta. Og legen satt seg ned med gutten og forklarte nøye, så godt som en 5 år gammel gutt kan forstå, at vi trenger at du gir blodet ditt til søstra di. Gutten stoppet og tenkte seg litt om. Så sa han at ja, det kunne han gjøre. Han kunne gi blodet sitt til søstra si. Og så satte jeg I gang med blodoverføring. Og mens jeg lå der side om side, så kom varmen og fargen tilbake til ansiktet til jente I det hun mottok blodet. Og gutten sitt smil ble bare bleikere og bleikere. Og så stomret gutten fram noen ord, og så spurte han legen som var der at hvor lenge vil jeg gå til jeg dør? Og så hadde gutten trodd at han skulle gi alt blodet sitt til jenta. Og at det skulle være ferdig etter det. Men det var han altså villig til. Og det sånn som vi har fått talerett I hjertet hos en som akkurat har blitt far for andre gang. Den villigheten han hadde til å offre sitt eget. Og det det med gode historier om godhet, og særlig de sanne historiene om godhet, at de treffer oss på en helt unik måte. Og særlig når det innebærer offer. Når det innebærer det at vi har måttet gi avkall på noe av det som vi ønsker aller mest. Og av gode gjerninger så det en ting som et offer større enn noe annet, det det gutten ville gjøre, gi livet sitt. Bibelen sammenhengende historie om Guds godhet. Og det sammenhengende historie om hvordan Gud I sin godhet ønsker å strekke ut sin hånd til oss. Og I Bibelen så det en person som mer enn noen annen blir løftet frem som selve symbolet, og ikke bare symbolet, men personifiseringen av godhet, og det Jesus. Når Jesus blir menneske, det som en feirer I jula, og blir en del av gjengen, så det I seg selv et utrolig kraftig signal på denne godheten. Men det som interessant også hvordan de som han etter hvert vokste opp I lag med, og de som han vandret sammen med, som vi kaller apostlene hans, og alle de som var en del av samtiden hans, beskriver hans godhet som helt enestående for sin tid. Og nå vil jeg gi dere noen eksempel, og disse eksemplene bare tatt ut fra det første kapitlet av Lukas evangeliet, og det mange flere. Og hvis han hadde levd der og sett det, så hadde han helt sikkert også fått oppleve det på en enda tettere måte. Første eksempel hvordan Jesus var god med vennene sine. Det står at han helbredet svigermor til Peter. Videre så står det om hvordan Jesus var god med fiendene sine. Da en offiser fra okkupantmakta, som omhimlet Nazi-Tyskland, skulle sendt en eller annen offiser til Jesus under krigen I Norge, kom og spurte, du, jeg har en syk tjener, kan du hjelpe meg? Så var ikke Jesus sa, nei, du okkupant, jeg gjør ingenting for det. Men han leverer han på stedet. Jesus var god på den måten at han snakket varmt om folk, han framsnakket deg, I stedet for å baksnakke deg, som kanskje vi har en tendens å gjøre av og til. Så når alle andre gjør han baksnakket samaritanerne, kalte han noe stusselige folk,
så lyfter fram Jesus fram samaritanen som nettopp den barmhjertige. Jesus var opptatt av det grunnleggende behovet til mennesker. Så når folk begynte å bli sultne på slettene, og de hadde sikkert hørt på han tale i timesvis, så var han ikke sånn, ja, det burde jeg søren med tenkt på da de kom hit. Men han ga dem mat å spise. Sånn som du kanskje har gitt nistepakker i til noen en gang. Da en prostituert dame kom og skulle vaske føttene til Jesus, mens han stod der med alle de høyprektige prestene i sin tid. Vet du hva han gjorde? Han avviste henne ikke, men han omfavnet henne. Tror du sladden gikk etterpå, eller? Eller da de spedalske, de som bare fikk ikke lov til å komme innom byen engang, de stod langt utenfor dem fordi de var smittefarlige. Kanskje sånn som mobbeoffere på skolen din eller studiestedet ditt. Da han gikk forbi deg, hva gjorde han? Han så ikke bort i ubekvemthetens følelse. Men han gikk bort til deg og helbredet deg, og ga deg livet og egenverdien tilbake. Jesus et utrolig forbilde når det gjelder godhet. Det helt fantastisk. Der har ikke levd noen menneske som Jesus. Og så stikker det bare mye dypere. Et bibelvers som Paulus skriver til menigheten i Filippi. Det lyder som følger. La samme sinnelag være i dere som også var i Kristus Jesus. Han var i Guds skikkelse, og så det ikke som et rov å være Gud lik. Men ga avkall på sitt eget, tok på seg tjenerskikkelse og ble menneske lik. Det vi trekker frem her er, ga avkall på. Kenosis, står det i grunnteksten. Vet du hva kenosis betyr? Det betyr å bare gi alt. Det er som å tømme ut et beger. Det er helt dønn tomt etterpå. Ingenting igjen. Det var det Kristus ble menneske for å gjøre. For å gi alt for andre. Det er godhet det. Og det er den godheten som inspirerte den aller første kirka til å bli kjent for nettopp det de er kjent for i ettertida. Og det er kanskje rart, synes du, for når du tenker på kirke, så tenker du på bygninger, eller du tenker på rare ritualer, eller hva det måtte være. Men det er det første kristne har kjent for, ifølge sosiologen Rodney Stark. Og det som gjorde at kirka vokste fram i hele Romerriket, det er den fantastiske godheten som de viste til hverandre og til de rundt seg. Bare i andre kapittelet av apostelgjerningene, som er liksom fortsatt til sånn Lukas-evangeliet, så blir vi introdusert for det faktum at de samlet folk på tvers av kulturer til et svært sånn her folkemøte der de sa at ingen er utenfor, dere er alle innenfor. Jesus ønsker å gi dere sin godhet. Så delte de Guds godhet. I samme kapittel får vi vite at de ikke bare eide ting selv, men de eide ting, og så solgte de alt for å dele det med hverandre. De anså ikke sin eiendom som noe de hadde krav på, men i sin godhet så ønsker de å gi det videre. Og det finnes masse andre eksempel. For eksempel hvordan de første kristne sang lovsanger til Gud og ba for de som forfulgte dem når de ble brent på bålet i den harde forfølgelsen som av og til oppstod. Dette er fjern fra vår virkelighet, kanskje, og særlig det siste. Men sannheten er at de første kristne også tjener som et fantastisk godt forbilde for oss. Så hva har det her å si? For det, og for meg. Hvordan skal det prege livet våre? Det at vi har sånne forbilder som har gått foran oss, og et sånt forbilde i Jesus, som i dag går med oss. Jeg tenker at det muligens er noen ideer du har fått i løpet av denne korte videoen her. Noen folk du tenker på. Kanskje er det en spesiell en du tenker på. Eller kanskje kom du på at det her kan jeg gjøre nå. Kanskje skal du sende en melding her og nå, bare for å liksom minne deg selv på at det er til godhet vi er kalt. Og som en call to action, det her kan du gå rett og gjøre, så kan du ta det her med deg til lokallaget ditt, du kan snakke om det. Hvordan kan vi med Jesus og de første kristne som forbilde vise godhet på vår skole og på vårt studiested, på en måte som gjør at de også får møte den sanne og levende Gud?